Det en gledens dag for oss når vår kirke prydes med disse nye brottene. Det også en anledning til å prise Gud når vi skal velsigne dem. Kirkeklokkene nært knyttet til menighetens liv. Hvilket navn har dere gitt disse klokkene? Glad. Sankt Olav. Sankt Øystein. Sankt Antoniva. Sankt Halvar. Sankt Torf. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gud som samler sin kirke fra de mange folkeslag, velsigne i sin miskunn alle dere som kommet hit med glede for å være med på velsignelsen av disse folkene.